Hold dere for nesen, for stinkdyr har tatt over Kikiwaka-leiren. Hjelp gjengen i Bangt med å finne de små stinkerne. Ellers må de skifte navn på leiren til Stinkiwaka. Følg nøye med og se hvor mange stinkdyr du får øye på. 3, 2, 1, gå! Stinkdyr! Det var selvforsvar. Hvor mange stinkdyr så du? Fortell oss i kommentarfeltet under og klikk på i for å få svaret.